Nå er det full fart i alle bakker som vi åpnet før helgen. Vi har fått en ca. 10 cm med snø i løpet av siste uka. Det er litt lett og kald snø, men det er klart hjelp overalt alle steder, så det blir faktisk ganske bra. Vi måler vel nå rundt 70 cm på alle snømålene våre, så det er vi godt fornøyd med. Vi åpner Svarten til helgen, og da er vi komplette i både bakker og heiser. Så da skal det være skikjøring for alle. Den store nyheten som Skistar lanserte i høst, det var jo My Skistar. Og uten at jeg har noe statistikk på det, så har vi jo lagt merke til at folk kjører mye mer på ski nå. På jakt etter høydemeter og pins og slå kompisen sin og kanskje komme på topplister. Hva er det som henger høyt i My Skistar? Nei, det er jo burning legs da, som du får allerede fra de første 2000 høydemeter, og så får du opp til 10.000 høydemeter, og jeg vet at det er dem som har presset 15.000 høydemeter på en dag. Noen liker å samle høydemeter, og andre liker å samle pins. Vi har jo sett at det engasjerer både små og store, og altså hele familien. Jeg har lagt merke til det når vi går inn på både lunsj og afterski, så er det mange som sitter med mobilen sin og sjekker hvem som ble best i klubben i dag. Og da går det jo på alt fra dem som har flest turer i eventyr, til dem som har sanket mest høydemeter i Høgeegga. Så det er litt for alle og på alle nivåer.